Ok, Torge, du kan få lov til å presentere dagens nyheter. Ja, nei, det første jo en spiller, Viktor Wernersson, 26 år. Kommer på lån fra Mechelen. Var spilt noen år i IFK Göteborg før han gikk til Belgia, så for så vidt der vi kjenner han godt fra tidligere. Han venstrebeint. Kan spille kant. Er venstrebekk. Kan også spille til venstre i en treer hvis det nødvendig. Men vi har savnet litt flere venstre føtter i troppen. Så det jeg veldig glad for at han har kommet inn nå, og det gjør at vi får også litt mer konkurranse i den posisjonen, og det trenger vi. Vil du si at han en klassisk offensiv venstrebekk? Ja, kjappe føtter, bra fot, nok intensitet til beina og til å være god defensivt. Og så det alltid en liten utfordring når det kommer til norsk fotball, det der at det litt tut og kjøre innimellom. Så det må man bare lære seg fortest mulig. Så, og det tror vi. Han i hvert fall veldig motivert og et veldig bevisst valg for oss. Og for så vidt hente nordmenn, svensker eller dansker som vi kjenner litt godt fra før, sånn at vi er også sikre på at det blir en god mix inn i garderoben med resten av laget. Sånn sett jeg veldig fornøyd med å få Viktor inn nå. Hva kan du si om avtalen? Avtalen en låneavtale fra Mechelen da, frem til 31.12 i år. Og så har vi en opsjon på kjøp hvis det skulle la seg gjøre når den tid kommer. Men vi får se litt hvor gode vi og hvor attraktive vi når vi kommer så langt. Men Viktor har vært veldig positiv til å komme hit og veldig interessert til å være med både i hvert fall nå på det kortsiktige prosjektet med å ta poeng og klatre opp vår tabell. Så ja. Godt fornøyd med den signeringen. Herlig. Har du litt nyheter på trenersiden også? På trenersiden har vi hentet inn en erfaren assistenttrener. Bård Wiggen kommer inn med pondus, masse erfaring, masse kompetanse fra høyere nivå enn det vi på nå. Han en veldig tydelig trener, og dette har vært en prosess, ikke bare med Bård, men et ønske fra Eirik i en tidlig fase etter han ble ansatt som permanent trener, at han også ønsket eventuelt å få inn en erfaren herremann nå denne høsten, hvor det blir tøff jobbing, og vi skal stå og grave litt i møkka en stund til. Så, og da trenger du folk som er villige til å gjøre den jobben, og Bård hadde veldig lyst til å komme og bidra her, og selvfølgelig det Eirik som kjenner Bård fra før og hatt samtale med Bård før han nå ble ansatt fra i dag og ut året i første omgang.